Velkommen til denne fjerde videoen, der jeg vil ta for meg mindfulness som en del av intuitiv coachingdansen og livets mestringsskole. I denne undervisningen så vil vi først ta for oss de mest grunnleggende mindfulness-øvelsene, som også undervises internasjonalt. Og dette er fokus på kropp, fokus på pust og så bevegelsesøvelser for å bringe mer tilstedeværelse og ro ned. Videre vil du lære konkrete metoder som du kan bruke i din hverdag for å roe ned og bli mer til stede. Og så går vi videre inn på kropp, sinn og tanker, følelser og reaksjoner. Og hvordan du kan roe dette ned, hvordan du kan håndtere det, men også hvordan du kan forstå hva kroppen prøver å fortelle deg, ofte gjennom signaler i kroppen din, følelser, tanker og så videre. Og så tar vi for oss energisystemet. Dette innebærer blant annet auraen og feltet rundt oss, det innebærer chakrasystemet, men også meridiansystemet i kroppen. Det å bli bevisst på dette her, hvordan du kan balansere dette her opp på, gjennom egenbevissthet og egne øvelser. Og til slutt så går vi også inn på det å få kontakt med ditt sanne selv, den du er fra naturens kilde, eller det mer sjelelige aspektet, eller din essens, rett og slett. Og få kontakt med dette her på et dypere plan i deg selv. Så dette er deler av nettkursene i Mindfulness, del 1 og 2, som også undervises da en oppmøtesamling ved Intuitive Coaching Dansen og Livets Mysterieskole, Norsk Senter for Bevissthet.